De er i Tryvann og jobber. Det er så hardt i landingen, så de kan ikke gjøre det. Vi var her klokken 10, og vi skal være her til kanskje 5. Det er skikkelig kaldt. Åh, det er Field Productions. Det er så hardt. Det er sånn at taket er fint. Yeah. Oh, it's the first try. Akkurat fjernet et gjerde på toppen, sånn at vi skal ta opp til wall ride. Oh!
Brakk et eller annet. I ribbeina? Ja, ribbeina bare... I ribbeina? Ja, på venstre siden.
Du skygger for lyset. Det tar ikke så lang tid. Husk å bli digget og slutt her etter hvert. Ja, jeg kan ikke digge så jævlig. Bare keep on filming. Synes du om revolusjonen rundt omkring i verden? Liksom, altså bare, krig. Hva heter du? Kristoffer. Det var så gøy. Nå på legevakta så måtte du filme. Du er gravid jo, siden. Faen. Tenk at det er svulst da. Nei. I fjor så tilkalte jeg faktisk politiet på denne gangen, og de kom og jagde vekk de som oppførte.